Ja, mitt nytt bryter inn I sendinga for å rydde opp en del usannheter og ditt spekulasjoner. Og vi har fått inn enda en ekspert. Han fra Madla, og han heter for Tander Balle. Og Tander Balle, velkommen hit. Og Tander, det var det 20 år gamle spørsmålet. Blir det noen gang hotell på Namsosværingene? Jo, du sa det mange, og så kommer vi videre med det denne løgnet. Skal det være? Ja, ok. Blir det mange etasjer på det her hotellet? Det blir det mange, det blir det gjennom. Og så kommer vi videre. Og så blir det mange, det blir det. Er det en hotellkjede kanskje som på tur hit? Ja, den. Jeg ser både, så vi ikke flytter nå. For eventuelt giftesjuke her I salen I kveld, blir det noe skikkelig brurasvitte på det her hotellet? Nå. Nå har du blitt noe, den ser du. Få tilbake den, den ser du. Og restaurant blir det kanskje jo? Nå, den ser du, for du må ikke komme til videre, det ser du ikke om å lønne, så det ser ferdig. Det var I alle fall bra vi fikk redde opp I denne saken der. Så slapp vi oss etter å spekulere på kvelden.